Hei og velkommen til en ny vlogg med et nytt hår. I dag så skal jeg til Oslo. Jeg skal ta tatuering. Det er en jeg skal ta, og så kanskje to. Og så får vi se egentlig. Jeg skal i hvert fall til flinkeste. Ink by Frank. På Attitude Studio i Oslo. Pilestredet tror jeg det er. Så jeg skal i hvert fall dra nå. Klokka er 10:30. Og jeg har time klokka 12. Som betyr at jeg har ganske grei tid på meg innover. Can't describe how much I feel about these lashes. Og i kveld så skal jeg endelig være med Agnete igjen. Vi skal ha en liten samling for Agnete siden hun ute. Og skal vi danse og kan endelig henge med oss igjen. Yay! Så det gleder jeg meg masse til. Så det blir en natt i Oslo i dag. Så tenker jeg at jeg drar hjem igjen til Tønsberg i morgen på søndag. Da er det egentlig bare å komme seg i gang. Jeg kan vise outfit min da. Så den t-skjorta her er fra Jaded London, som jeg har bestilt. Turtlenecken er fra Zara, det er den perfekte turtlenecken, altså wow! Og den sitter så stramt, den elsker jeg. Disse buksene her er de populære buksene fra Zara. Jeg husker ikke hva de buksene heter, men highways eller et eller annet straight leg. Buksene er ganske svære for meg, men det går bra. Så nå tenker jeg vi bare tar oss i gang og kjører til Oslo. Yay! Likte du plasseringen nå? Sjekk litt i speil og sånn da. Hør så steit da. Tatuere litt sånn barnepeter. Så gjorde du det? On my brain I wish life wasn't any other way. But it's all sorrows to nowhere. And I can't find a map, it seemed to mark my place. My heart frigid when it sits inside that cold air that exists between our lack of sh- Bash playing yourself. Yeah. Shit to say. But I always wanna spend my time with you. Even when I'm whacking, got no change. You still sticking here with me. Yeah, you still sticking here with me. Hva ser sånn? Hvor er dritbra, synes du? Takk. Verdensmester i tatuering her. Even though I don't make no money, you've been there when the times get ugly. I'm a scrub but you still love me, you love me. I'm a scrub but you still love me, you love me. Even though I don't make no money, you've been there when the times get ugly. I'm broke. Oh wait, shit, it's the second verse, right? I think it goes like I've been stuck inside this pocket of debt. Empty walls and stress. Gotta stop smoking the cess. I turn redundant. I'm a con, I'm ignoring myself. Can't stomach a dwelling. She's steady telling me I'm the center of all my problems. But I can't complain, I ain't a man of my own. I'm 26, not home. I ain't grown. Thank you. Hello. Yes, det er Camilla, sitter og ser på butthole TikToks. Hvis du en gutt, og du har sex og sånt da, selvfølgelig. Ikke hvis du sånn 12 år liten FIFA-gutt, ikke tenk på det. Hvis du gutt, kanskje like gammel som oss, eller noe. Kikker dere på rævhullet vårt når dere har doggy med oss? Kommenter inn her. Hvertfall, jeg skal vise tatueringen. Og nå har jeg fått sånn teip hvor jeg kan ha på den teipen her i 5 dager. Det sånn ny pusteteip. Her er den er rett når jeg har den sånn, men når jeg vrir håndleddet, ikke sant, så blir den jo helt... Jeg vet ikke om dere ser det så godt, men det er et hjerte med en av og på-knapp, og selvfølgelig så er den knappen av, because I'm a bad bleep. Og jeg ville ha den litt mindre enn de andre jeg har, fordi at jeg har jo litt sånn større tatueringer rundt her. Ja, ja, ja. Og så her oppe. Fordi den her tok jeg jo nå sist sammen med den. Og bak her så har jeg også en ganske svær en, med en skrift der, så da tenkte jeg, da tar vi en liten en. Det er Bo! Eller det er Miss! For det første synes jeg bare Teletubbies er jævlig søtt. Og jeg synes tatueringen var ganske kul. Den trenger ikke å bety så mye, men den betyr noe fordi jeg elsker Teletubbies. Jeg gjør ikke det nå.
Det var hver dag jeg legger meg. Ja, det var favorittprogrammet mitt når jeg var liten, og hele familien min har sagt at det var min obsession når jeg var liten, at jeg skulle ha alle bamsene, jeg skulle se på det hele tiden, så Teletubbies er liksom, det er meg da. Og Po er den søteste lille rød. Så nei, jeg er superfornøyd. Det begynner også å komme seg litt her, altså. Jeg føler det er meg nå. Og nå begynner jeg liksom å lete etter hvor det er plass, så da kan jeg bare tenke hvor dette skal gå. Sorry, mamma, pappa og familien min og Gud i himmelen. Sorry. Nei, så ja, jeg tok det hos Frank, som sagt, som jeg tar tatueringene mine hos, og han er jo superflink og supersøt og kjekk og alt, så han er single, så jenter, det er bare å skyte i den, eller? Ok, klokka er i hvert fall 3, vi har kjøpt Red Bull, og så har vi handlet litt, ups, alkoholik. Jeg skal egentlig ikke drikke i dag, fordi jeg har tatt tatuering, men... Det er greit. Ja, du skal egentlig ikke drikke på 78 timer etter jeg har tatt tatuering. Jeg har jo et problem, som du alle vet om. Jeg er ikke stolt av det. Neida, men jeg kan jo ikke akkurat være edru i dag. Det er uaktuelt, det er lørdag. Som sagt, vi skal ta Agnete. Ikke hun da, men vi andre. Jeg er ikke invitert. Nei. Camilla får ikke være med, men sånn er det når det er 10-regel. Når man er 11, så kan man jo bare drikke igjen, og det blir som jeg kan da. Ja, så jeg skal dit sånn 7-tida, tenker jeg. Og jeg må jo selvfølgelig drikke, det er jo ikke noe spørsmål. Nå må jeg ta vipsoppgjør med Camilla her, før det blir hyllig gærent. Så, happy Saturday! Og så tar jeg opp det nå, før det begynner å spekulere rundt her. Emil var med meg og tok tatuering, så han kanskje noen av dere la meg til. Det var egentlig fordi vi er gode venner, vi. Nei, jeg var med han og han tok tatuering for sånn 2 uker siden, og så sa jeg sånn, ja, da blir du med når jeg gjør det, og så blir han med. Sånn er det. Gutter og jenter kan være venner uten at det trenger å være noe mer enn det. Skjønt det jeg har sagt? Jodel, I see you. I don't have Jodel, but I know. Jodel's gonna write about it, because... You did last time. Bye. One more time. No, we're gonna do it all right. Saturday night, bitches! Så jeg tenkte at siden den videoen her, nå som jeg sitter og redigerer her, så tenker jeg at den ikke ble så alt for lang. Så jeg tenkte at det er ekstremt mange som spør hele tiden, kan du vise alle tatueringene dine? Jeg har jo laget så mange videoer på det. Men selvfølgelig, de er veldig gamle, fordi de første tatueringene jeg tok var jo med en gang jeg ble 18. Så jeg kan prøve å vise dem fra den første jeg tok til den siste jeg tok. Jeg kommer ikke til å huske rekkefølgen. Men jeg har så mange nå at jeg har skrevet opp på notater hvor mange jeg har. Jeg vet ikke om det er litt flaut, ja, men ja, nå har jeg 23 tatueringer. Den første jeg tok var kun det her, og det er stjernetegnet mitt, som er da steinboken. Og så har jeg bygd på den her senere, et halvt år eller et år etter, jeg husker ikke helt hvordan jeg gjorde det der, men det var hvertfall sånn cirka da. Så først er det steinboken, som er meg. Så er det mamma, som er tyren. Så er det jomfruen, og så er det løven. Pappa og hans Ivar. Den andre jeg tok, som var min første tatuering, var den her. Og altså, ja, hadde jeg tatt den nå, så hadde jeg kanskje ikke tatt den med den her fonten og med det hjertet, men sånn ser den i hvert fall ut. Det står kill him with kindness, fordi tanken med det var jo det at når jeg får hate og sånt, så er det ikke noe vits å være slem tilbake. Det er bare å være snill med de tilbake, for da oppnår de ingenting. Jeg tenkte, men hadde jeg tatt den nå, så hadde jeg ikke tatt den her fonten i det hele tatt. Jeg synes ordtaket er ekstremt fint, men jeg synes fonten er veldig basic, veldig jentete og veldig ikke meg, men det var min første tatuering, så en av mine 2 første tatueringer i hvert fall, det var første gang jeg tatuerte meg, så tok jeg den her sammen med dem. Så den betyr jo mye for meg selv om, og jeg legger egentlig ikke så veldig merke til at jeg har den heller, så. Den tredje jeg tok, husker jeg var den katten her. Den har jeg egentlig ikke noe imot, men det er meg. Jeg har ikke noe imot den i det hele tatt, angrer ikke noe på den i det hele tatt, men den passer kanskje ikke så veldig inn med det tema jeg har, men på en måte så passer den litt inn fordi den er sånn strektatuering. Jeg er jo ikke noe fan av skyggelagte sleeves og alt sånt der på meg selv. Jeg synes ikke den stilen passer meg. Så jeg har ikke noe imot at jeg har den i det hele tatt, men altså, det er ikke favorittatueringen min, det er det ikke, men jeg er veldig fornøyd med den, og jeg husker at jeg var veldig fornøyd etter jeg tok den også, og var kjempestolt av den, og det eneste er kanskje det at den er litt stor. Greia er det at når du tar tatueringer, så blir du så vant til dem at du ser dem ikke på kroppen din. Neste jeg tok, tror jeg var den her, som er en veldig enkel bølge med en sol, og det er egentlig bare fordi at jeg synes den var simpel og enkel. Liker syden og varme strøp og alt sånt der. Det er sikkert det. Det var det jeg tenkte. Jeg vet det var det jeg tenkte. Den er jo cute. Basic cute. Den er veldig basic, faktisk. Som 100.000 spesial. Når jeg fikk 100.000 abonnenter, så tok jeg tatueringen som er bak her. Det kinesiske tegnet her er mandarin for passion.
Så det står passion på kinesisk bak da. Jeg elsker den. Jeg synes den er kjempefin. Jeg glemmer jo helt at jeg har den, for at jeg ser den jo ikke. Jeg klarer ikke å se den. Så tok jeg, før jeg dro til Rodos, så tok jeg den her. Skal den fokusere? Den her. Og det er egentlig bare... Jeg bestemte meg for den når jeg dro dit. Jeg skulle ikke tatuere meg en gang. Jeg skulle være med venninna mi, og så spurte jeg, har du tid til meg også? Så bare fant jeg en ting og tok den. Og, men det gjør meg ingenting. Den er på beinet, men det betyr... Det jeg tenkte når jeg tok den er det at... Greia er det at... Når du ser den på avstand, så ser det ut som bare en halvmåne, men så ser du at det er en fullmåne, egentlig. Og da tenkte jeg at det var en fint ordtak for å si at selv om du på en måte ser mye av en person, så betyr ikke det at personen er sånn som du tror før du har blitt kjent med den. Altså, ikke døm er egentlig ikke ha fordommer. Så har vi den her, som er, og det er egentlig, jeg tok den ikke fordi den betyr noe for meg, men jeg vet at det her tegnet er veldig, eller den her er veldig kjent. Det jeg tatt av en studio i Tønsberg, hvor jeg tatuerte meg før, hadde at man kunne tatuere seg for Rosa Sløyfe-aksjonen, så pengene gikk til Rosa Sløyfe, og da kostet tatueringen 500 kroner, og de pengene gikk til Rosa Sløyfe, og da hadde de allerede ferdige motiver som man kunne velge fra. Derfor tok jeg den. Hadde jeg gjort den her på nytt, absolutt, synes den er dritkul, men jeg hadde ikke hatt den så tjukk. Ja, Rodos. Jeg var jo i Rodos 2017. Og da tatuerte jeg en palme. Typisk Rodos. Typisk fyllatur, tatuerer en palme. Har ikke noe mot den. Den har holdt seg så ekstremt bra. Altså, wow, for hun som tatuerte den her. Hun skissa den opp med kulepenn. Tatuerte hun på resten på autopilot, virket det sånn. Jeg har ikke noe mot den heller. Jeg synes den er kjempekul. Det er jo et minne. Jo, og så har jeg tatt Forgiveness her på halsen. Veldig glad i den egentlig. Jeg synes tatuering på halsen er superfint. Og forgiveness er faktisk, ja, det betyr jo noe, fordi jeg er en person som er veldig, jeg står veldig for det å tilgi folk. Det står jeg veldig for, at jeg føler at alle fortjener en ny sjanse, og man trenger nødvendigvis ikke å være venner med de. Hvis de har fucket opp, men man kan jo på en måte tilgi. Forgiveness betyr mye for meg, for jeg er en person som tilgir veldig mye, kanskje tilgir for mye. Så har jeg tatuert på fingrene mine da. Så har jeg egentlig bare en rose og en strek. Det betyr egentlig ikke en dritt, jeg bare synes det er dritkult. Så tok jeg de her, to prikker, og så, det her er jo en sånn der militærtegn, sånn sjesant, eller jeg vet ikke. Men det betyr egentlig ikke det. Jeg tok den kun fordi den var kul, men det har jo en mektig betydning bak seg. Så har jeg streken, eller de to strekene her rundt hele hånda mi. Og det her er for det første, så synes jeg det var veldig fint. For det andre så betyr det equality, for det er et liketegn. Og jeg mener det at alle mennesker er like mye verdt. Og alt, altså equality, jeg er for det 100%. Det er et liketegn som går rundt hele dritten. Så har jeg den her, som jeg tok for 2 år siden, tror jeg. Veldig fornøyd med den. Den her har jo blitt ekstremt basic. Det er jo så sjukt mange som har den. Men når jeg tok den, så visste jeg nesten ikke om noen som hadde den. Det er jo han der Ganji som har lagd den. Så jeg så egentlig bare på Ganji at han hadde tatuert den og lagd den. Og så ville jeg også ha den. Bak her, I have my girlfriend. Det er en dame med en rød badedrakt. Eller en body eller et eller annet sånt som tar den av. Jeg synes bare, jeg liker jenter. Girl power. Girl power er viktig for meg, så det er egentlig bare et nydelig line art av en damekropp. Under her, så den tok jeg før den her. Det er derfor de matcher. Så står det bare why not i løkkeskrift i rødt. Og så her, det er jo en av de nyeste jeg har tatt. Det er et maleri fra Henry Matisse, som heter The Dance, eller La Danse. Dansen da, på norsk. 5 nakne folk som danser i ring. Og jeg synes det bare er så artsy at det, jeg vet ikke hva. Samme dagen så tok jeg også den her, som er bare et abstrakt bilde av et ansikt. Og jeg synes bare det var dritkult. Altså, hele greia der gir meg ro i sjela. Det er bare så vakkert å se på. Og jeg tror kanskje jeg må gå over den her igjen, for den armen er veldig mye på ting. Og nå da, sist, så tok jeg jo på fra Teletubbies. Nå ser den jo ikke ut, fordi jeg fortsatt har på den plasten. Den skulle være på i 5 dager. Og blekket er all over the place, så man ser jo ikke hvordan de har blitt nå, men... Og det betyr egentlig bare, jeg elsket Teletubbies når jeg var liten. Jeg får hele tiden høre da av familien min at det var min... Det var mitt program, fordi jeg så på det, og jeg elsket det. Jeg skulle alle bamsene. Så da synes jeg det var litt søtt, og så synes jeg det var en kul tatuering. Og her så har vi et hjerte. Det er veldig vanskelig å se nå, men det er et one-line-hjerte. Hvor Frank da har puttet på den knappen. For jeg fant et hjerte med en knapp på Pinterest. Jeg likte ikke det hjertet det var på. Så jeg fant et annet hjerte jeg heller ville mer ha. Så lagde han kombinerte de. Lagde det til vår helt egne originale. Ingen andre har den. Og det betyr, ja, betyr det noe?
Det var mest fordi det var kult, men så symboliserer den av-knappen på at jeg på en måte har blitt litt numb da, etter at jeg har blitt såret, ikke sant? Føler jeg ikke at det her er sånn, å, synd på meg, det er bare symboliserer mest at I'm a bad bitch, og jeg, men det er liksom bare fra den tiden at jeg minner meg på at jeg er sterk. Jeg har jo den her tatueringen på låret mitt, som jeg absolutt elsker. Altså, fy faen! Jeg elsker det her også. Den er også ikke identisk til den Garden G har lagd, men det er en Garden G-tatuering, bare at vi ikke har hermet til alle tingene, sånn at det ikke blir kopiering. Nå tror jeg ikke jeg har mer, heller. Ja, da tok jeg vist rimelig feil, for jeg hadde jo glemt den. Og der står det egentlig bare clickbait. Og den tok jeg på innsamlingen til Røde Kors, splayaksjonen 2019. Det er det. Den tok jeg kun fordi at vi fikk inn så mye penger som vi sa vi skulle for at jeg skulle tatuere meg. Så Ole Wold og jeg har klinlig tatuering på samme sted. Jeg tror det var det. Men i hvert fall, det var en gjennomgang av alle tatueringene mine. Jeg håper dere, jeg vet ikke, jeg fikk noe ut av det, hakkmeiling. Det å ta tatueringer, det er mitt valg. Ingen andre har noe å si på det, for det er min egen kropp. Så om du har noe dritt å si om mine tatueringer, eller at jeg tar tatueringer, eller at jeg ødelegger kroppen min, shut the fuck up, for du har ikke en dritt med hva jeg gjør med min kropp. Ingen andre enn meg selv bestemmer hva jeg skal gjøre. Hvis ikke, håper jeg du likte videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det!